Ja, hola amigos. Ja, som dere ser, så er det litt skyet her i Merida i dag. I dag fikk jeg ikke lagt noen kaffeblogg, fordi at jeg måtte til tannlegen en tur. Men jeg filmet litt på veien, og litt etterpå også. Noen av dere har jo sett det på Facebook, men her kommer det i full oppløsning. Ja, vi går nå mot en av de tristeste tiderne i hele året. Den kristne julefeiringen. Hvor alle skal ha det så kjekt sammen med familien. Her skal vi kjøpe kalkun. Kalkun er jo bare sånn halvgort. Dessuten så skjems jeg litt. Det virker jo sånn amerikansk. Sånn Thanksgiving-greier. Vi skal ha pinnekjøtt også i julen. Tatt med fra Norge. Men det blir jo ikke akkurat noe fest. Altså, hva i verden er det vi skal feire? Mens jeg hverken tror på Jesus eller Gud, eller har noen familie eller noen ting å feire med. Det er det tristeste jeg vet, det er julen, altså. Ja, vi har omsider funnet plassen for homser i Merida. Det tok oss 13 år til å finne plassen, men se her, her er de. Ekstremos. De åpner visst ikke før 2 om natten, og så har de oppe til 7 om morgenen, sier de. Der skal det visst foregå litt av hvert. Bortsett fra normale ting da. Ja, her skal de sikkert feire jul snart. Hvordan var det barnesangen var? Glade jul, ta deg et pul. Ungene kommer til neste jul. Men de som skrev teksten var jo litt feilinformerte. De ungene kommer selvfølgelig i september. Ja, hvis du puler til jul, så får du unger i september. Det var så vanlig før i Spania at det faktisk hette Los Niños de September. Septemberbarnene. Jeg kan gjerne fortelle om det i kaffebloggen. Ganske interessant og trist historie. Nå er jeg nær tannlegen min nå. Torre de Merida er Meridas høyeste hus og største miljøsynd. Altså, jeg mener det må rives nok dritten ned. Få det vekk. Trenger vi boligene, sier du? Ikke i Merida. Der er så mye nye hus. Ja, nå har jeg kommet fram til tannlegen min. Han er nok ganske snill da, men jeg skal ikke si at de liker det å gå til tannlegen. Jeg tror ikke det er noen som gjør det. Dere husker jo hvordan skoletannlegen behandler oss i Norge i gamle dager. Det var jo rett og slett tortur det. Han har veldig stil på det hele. Tannlegen min. Se på disse her. Se på dette venterommet. Så klint. Med underholdning. Og ja, det er virkelig et stilig legekontor. Og en veldig, veldig dyktig tannlege. Ja, hvis du vil oppleve det perfekte smilet, så skal du ikke komme til på besøk til oss på julaften. For du vet, da ser du 2 stykker ensomme mannfolk som sitter der og trykker trynet fullt i pinnekjøtt og kalkun for å prøve å gjøre noe som normale folk gjør og synes voldsomt synd på oss selv. For det at vi har jo det er jo ikke et menneske i hele verden av det der kvinnelige kjønnet som vil være sammen med oss over tid. Er vi så stygge? Men du vet, folk er jo stort sett fordømmende og stigmatiserende og sånn, så nå er jeg ferdig hos tannlegen forresten. Og jeg må si at jeg gidder ikke bry meg lenger. Folk får tro hva faen de vil. Det er jo bare meg og andre som vet sannheten, som jeg gidder ikke bry oss.
Men det är lite plagsamt alltså. Ja, dette huset synes jeg rett og slett de skulle rive bare rett ned, altså. Det passer ikke inn i Merida. Ikke det der er noen stygge hus. Jeg skal vel ikke påstå at det på andre siden er noe vakkert det heller. Så riv det der også i samme slengen. Har ikke bruk for sånn dritt. Ja, jeg viste jo det der nedlagte flerkinobygg i går. Det er enda et flerkinobygg igjen da, så det er sagt det er mange muligheter til å gå på kino. Fremdeles i Merida. Mens dette her, kinotateret, det er vel mer sånn som Cinema Paradiso. Ja, sånn. Virkelig svære, flotte kinobygning. Som dessverre er veldig, veldig nedlagte. Det er så råttent her inne at det nok aldri kan bli en kino igjen. Dessverre. Ja, huff og huff, julepynten den begynner å komme på plass den nå. Her er det en butikk som reklamerer med at den er et paradis for barnene. Jeg ville jo heller sagt at han burde vært tiltalt for delaktighet i drap. Altså, se han selve snop til ungene. Er ikke det det samme som drap? Jeg synes det. Ja, vi befinner oss i enden av gågade. Puerta de Villa ligger rett bak meg. Her står jo hun Santa Eulalia. Huset de brant i ovnen, og fant ut at det var jo et godt navn på et bageri etterpå. Denne parken her, den er jo ikke akkurat den største i Merida. Og så har han noe som er veldig spesielt. Han har Meridas eneste offentlige toalett. Der står det. Ser det ikke flott ut? Så, de bruker det jo til og med å slå opp plakater på. Så her. Hvis du skulle bli trengende. Dette er det eneste tilbudet du har. Så de sier piss i bukser. Det er det de sier. Piss i bukser. Nei, da har du den plakaten igjen. Frister jo litt å gå og se den forestillingen da. Russisk klassisk ballett. Ikke sånn som vi ser hver dag. Jeg vet ikke om den fotoautomaten heller verker. Det er vel helst det tvilsomt. Så det er tydelige tegn på høst her i parken også. Riktig trist er det. Åh, denne julaften altså. Er det noe verre i hele verden enn det? Sånn, på julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisan og hoppsan og faller alle råd. Nei, skulle avvikle hele julefeiringen. Absolutt. Fått den vekk. Eller i hvert fall fått den tilbake til å bli det denne lysfesten, det hedenske ritualet. Ikke en sånn orgie i handling og amerikanske kolanisser og... Åh, jeg er så drittlei av det. Det var noe kjekt den gangen søsteren min hadde små unger som man kunne gå der og liksom gjøre de glade med å gi dem en fin gave. Men ikke sant, de har blitt voksne nå. Så de ser jo heller ikke noe glede i jul lenger. Der er det en fyr som lager mye bråk. Ja, sikkert best å skakke luken. Jeg kjenner det, det var ganske støvet her han har holdt på.
Men han gjør i hvert fall at byen blir finere. Det gjør ikke denne fargen på trærne. Den bare trist. Ja, jeg har jo klagt mye på Burger King. Her er det noe jeg ikke vet helt hva jeg er. 35 burger. Altså, hvis det en spanjol som lager spanske burger, så er det jo noe man kan støtte, men jeg synes jo at dette så voldsomt amerikansk inspirert ut det også, da. Og i tilfelle så er det ikke noe å støtte. Man skal ikke kopiere alt det amerikanske. Men nå er det jo ikke Burger King og McDonald's først og fremst, så gjør at jeg til de grader misliker Amerika og amerikanere nå. Nei, det er jo det faktum at nesten halvparten av de stemte på Donald Trump. Og det finnes der ingen respekt for, altså. Ikke i det hele tatt. Det... Altså, det er jo akkurat som det skulle vært i... På å si... Hva slags muslimsk land som helst gjør de sånne idiotiske valg. Men USA har nå i hvert fall prøvd å fremstå seg et demokrati. Selv om de har hatt store problemer med å ha virkelig ytringsfriheter. Det er bare noe alle tror. Nå er jeg full og runde rundt, der ligger kjerker igjen. Ja. Det er en av byens største bensinstasjoner. En sånn litt koselig sak. Men når det gjelder dette med Amerika da, og Trump, jeg vet ikke hvor mye bedre det hadde blitt med Clinton. Altså, Crooked Hillary, som han kaller henne for. Det er noe sant. Hun var en skikkelig kjeltring, eller er en skikkelig kjeltring. Merkelig at USA klarte å nominere de to dårligste menneskene i hele USA til presidenten. Jeg må si, jeg lurer veldig mye på hvor annerledes det hadde vært med Hillary som president. Hun var ikke på noen måte min favoritt, hun heller, altså. Men. Kanskje vi skal snakke om det i kaffebloggen. Kanskje vi skal snakke litt om halalkjøtt i kaffebloggen. Men nå skal vi se noen fine bilder Endre tok tidligere i dag. Ja, da får dere ha en fortsatt riktig god mandag. Nå skal vi ut og gå tur. Det blir det kanskje litt bilder av i morgen. Hvem vet? Imagine